Alle har prøvd, så å si. Bra. Så det her skal jo illustrere altså teori og praksis. Og ja, veldig bra. Så teorien var her, det var 5 steg. How to stand on a skateboard, så er lagt ut på nettet, og i praksis var bare når hun leste så skulle du tro at hun kunne klare det. Dere klarte det jo veldig bra. Så det var det. Så det her kurset handler om da, teori og praksis, men ikke med å stå på skateboard i første rekke da. Så hvis vi tar et annet eksempel, som er det vanligste alle bedrifter gjør da, det er også å gjennomføre et salg. I hvert fall de vil ha flest mulig, så dette er det absolutt det vanligste hver bedrift eller organisasjon gjør. Selge noe eller utføre noe. Og la oss se på teori og praksis der da. Så teorien, å gjennomføre et salg, det ser sånn ut. Det første du gjør da, det er også å motta en ordre fra en kunde. Greit. Finn varene og pakk dem. Send varene, send faktura og motta betaling. 5 steg. Så enkelt er det. Men det er omtrent akkurat sånn som med rullebrettet det. At det er ikke bare å gjøre de stegene nedover sånn. Og så er du gjennomført et salg. Så da vil jo det være utrolig lett. Men selv de her 5 stegene er det noen som har tenkt veldig mye på. Det er noen flere steg da, men det er de vi skal se mye på. Så dette kalles gjerne best practices. Måten du går gjennom på. Du utvikler sånn, og det er for mange ting som skal gjennomføre et salg. Så er teorien sånn som det her da, men la oss se litt på litt igjen på praksis. Og du må kunne bruke minst 5 skjemaer. Det er det absolutt minste kanskje for å få gjennomført et salg i en bedrift. Sånn, for det er ikke sånn at du selger noe som privatperson. Nå er det en bedrift som skal selge noe, og da må du følge masse regler. Så du har minst 5 skjemaer, og hvert skjema har minst 25 felt inni her. Her er 5 skjemaer, så la oss bare se kort på det. Så du mottar en ordre fra en kunde, så en eller annen har sendt en ordre da, og den kunden, det er en annen bedrift. Det er ikke en person, det er alltid en bedrift i det her kurset her da, forretningsprosesser, sant? Så det er en bedrift, en annen bedrift, kunde, og de har fylt inn en ordre, en innkjøpsordre hos dem da, men den kommer inn til oss, eller til deg kan du tenke det her, og da mottar du kundens innkjøpsordre. Purchase order, vi kjører på engelsk her. Så her står det, ok, her er innkjøpsordren. Her står det masse nedover, da, adresser, og her er det mange detaljer nedover. Og hvis du skal selge noe, så er det best du leser det her, og du må forstå hva som står der. Det står mye med såkalt liten skrift, da, så for eksempel leveringsbetingelser, betalingsbetingelser, sånne ting som er veldig viktig at du leser og forstår, for det er jo en selger, en kjøper. Og han som kjøper inn, han vil gjerne fylle inn sine betalingsbetingelser, for eksempel. Mens du som selger, du vil gjerne bruke dine betingelser, for at det er ofte en litt sånn trade-off, eller en forhandling rundt de betingelsene som brukes i salg, og det står her i ordren. Så det må du vite når du fyller det ut. Og så kommer det da masse detaljer om hva som skal kjøpes inn, og det her får du inn da. Når du får det inn og jobber i en bedrift, så får du inn en innkjøpsordre. Oi, ja, en ordre, kjempebra. Og så skal du levere ordren, og da er det sånn at da må du lage en salgsordre, men det er noe internt som bare du har selv. Du skriver ned på en standardformat, en salgsordre, sales order, skriver du ned her på din måte. Den kan være litt forskjellig fra den, for han som bestiller, ikke sikkert han vet hva du kaller produktet ditt internt, for eksempel. Og det kan gå til at noen ringer inn og bestiller, de sender ikke en sånn ordre, de bare ringer til og sier jeg bestiller det og det, og da må du fylle litt et sånt standardskjema for din bedrift. Så du lager en salgsordre. Og så finner du frem varene og pakker dem, eller de på lager, eller kanskje du gjør det selv hvis det er en liten bedrift. Pakker dem inn, du går til lagerhyllen, så du vet hvor det er da, hvordan vet du hvor den er og så videre. Du tar ut varene, finner innpakning, pakker det inn, finner navn og adresse, skriver på og legger ved en pakkseddel som du også må lage. Du må være med en pakkseddel. Sånn, så du har noe som heter picking document. Her står det masse på picking document. Cirka 25 felter her også. Så kommer du på pakklisten. Den er også bygd opp på en spesiell måte.
Og når du har gjort det her da, plukket og pakket, så sender du av gårde varene. Bli kvitt dem, få dem ut. Veldig viktig punkt. Og da må du finne noen til å... Du må finne posten, en transportør. Skal du sende med fly? Skal du sende med båt? Skal du sende med... Hva skal du sende med? Overlever varene og registrerer at alt er sendt. Det var en fra Rolls-Royce her da, som ble han i... logistikksjefen der som sa at han hadde noen ansatte da som det hadde blitt så utrolig dyrt. De hadde sendt en båtmotor som skulle et eller annet sted, vet ikke om det var Singapore eller hvor det skulle, men så han som hadde fylt ut da den her transportordren da for å få sendt, han hadde bare skrevet det som den sto i den forrige ordren, ASP stod det bare, hvordan skal det sendes, ASP, og så han som var i jobb, han tenkte, ja sikkert ASP høres greit ut da. Så han skrev ASP han også, men hva ASP betyr det, noen som vet det? As soon as possible, yes. Ok, så han bare sendte ASP og sendte bort til fraktselskapet. Å, as soon as, det er flyfrakt det, så de sendte den der båtmotoren med fly ned dit, men han skulle ikke brukes for om lenge, og det kostet nesten like mye som hele profitten av salget da. Så at det er bare en sånn liten detalj. Så jeg skal komme tilbake til flere eksempler da, på hvordan, hvis du ikke vet det her da, det omtrent som å stå på et rullebrett. Det er lett å si det, og det er lett å høre det, men hvis du ikke har gjort det, og du ikke får noen føling med det, så blir det ikke rett, og du taper masse penger på det. Så detaljene er utrolig viktige. På alt her, adresser, var på Jotun Fabrikker, de har 5 kontor i, hvor de mener, hovedkontoret i Sandefjord. De bestiller masse kemikalier, de skal jo lage maling. Så står det bare Jotun Fabrikker, og så kommer det en lastebil, så setter han bare varene på første Jotun Fabrikker da, hovedkontoret gjerne. Men der er ikke fabrikken, han er jo mange kilometer bortafor. Og da må de leie inn et nytt firma for å få flyttet de varene sine over til den. Så det, hvordan adressene skrives inn her, det er også veldig viktig. Så masse detaljer, sant? Så ok, send varene. Og akkurat i det øyeblikket du sender dem, da dytter de jo ut døra på butikken din da. Du selger noe av det, greit, skriver kontrakter og alt, men akkurat i det øyeblikket den går ut av døra di, da skjer det noe i datasystemene overalt i hele bedriften, for da registreres det i regnskapssystemet at varene er sendt ut, så da plutselig endrer verdien av lagret seg, og det endrer verdien av salg seg, så regnskapssystemet ditt justeres med en gang du sender varen ut av bedriften. Så et veldig viktig punkt. Og det må du kunne se, det må du vite, at du får ikke regnskapet, du får ikke en effekt før du har blitt kvitt varen. Få den ut av bedriften. Ok, så vil du ha penger for det her da, så du må sende noen fakturer, lage fakturen og sende den. Så invoice her, og det er også en del regler for hvordan du skal gjøre den, selvfølgelig. Og så setter du den ned og venter da, og forhåpentligvis så mottar du betaling. Og da må du selvfølgelig sjekke at den stemmer, og så videre. Så det er praksis i det å gjennomføre et salg. Og det er kapittel 1 i, eller kapittel 1, 2, 3, det er kapittel 3 i boka. Eller 4 er det, innkjøpet kapittel 3. Så det var teorien, det er forretningsprosessen, og det er nesten akkurat sånn det ser ut, en par steg ekstra kapittel 4. Og det som jeg sier, det er gjennomstudert, det er best practices, det er SAP, det er Microsoft, det er alle Visma i Norge, overalt hvor du har det, så går det gjennom akkurat de samme stegene, alle bedriftene har akkurat samme stegene. Og det er en spesiell måte å gjøre det på, i denne standard forretningsprosessen som alle i hele verden har. Ja. Så forretningsprosesser, hva er det? Det er hvordan bedriftene arbeider. Det kaller vi forretningsprosesser. Og nå i dette kurset så gjør vi jo mange forenklinger, for det er et kort kurs, et introduksjonskurs, sant? Sånn at hvis du, som jeg har skrevet nederst her, merker at virksomhet, for eksempel forretning, bedrift, organisasjon, for her så betyr det det samme. Det er et sted hvor du jobber, uansett om det er et sykehus, høyskolen i Molde, Brunvoll, Apple, Coca-Cola, det betyr akkurat det samme. Vi ser bare på de grunnleggende tingene, og fordi er det likt overalt. Så når vi sier forretningsprosess, så kunne jeg godt ha sagt virksomhetsprosess, eller bedriftsprosess, eller andre ting, men vi bruker ordet forretningsprosess. Det har en spesiell betydning i sånne type miljøer da, som ser på forretningsprosesser,
Så, og i denne boka heter jo også Business Processes, Essentials of Business Processes and Information Systems, riktig nok. Så da tar oss over til det andre da, at ingen bedrifter i dag som ikke bruker et datasystem, sant? Ingen i, ja, jeg tror, ja, ingen i Norge i hvert fall, som ikke har et eller annet form for datasystem. Og de datasystemene som brukes kaller vi forretningssystemer. Og det finnes uendelig mange typer nesten av de, selvfølgelig. Og det er, står i kapittel 2, så vi kommer tilbake til det. Men det er gjerne to hovedtyper system. Det ene er det som du bruker hver dag, for eksempel tekstbehandling, Excel, sånne ting, regneark. Det bruker jo hver enkelt av oss, og det er greit, personlig programvare eller kontorstøtteprogramvare. Men på den andre siden så har vi noe som bedriften bruker, regnskapssystem for eksempel, ordrebehandlingssystem, sånne ting, som ikke er hver enkelt, som du ikke tar med hjem og sitter og leker med på PC-en, men som er noe som bedriften kjører. Sånn, og det er de såkalte ERP-systemene, som, eller det som det her kurset omhandler, da, det er den type system. ERP-system, det som bedriften har, ikke det som du selv bruker, da. Men begge er jo like viktige. Og begge kan godt kalles forretningssystem, så lenge du bruker det i forretningsmessig sammenheng. Så det kurset skal gi deg, det er teoretiske og praktiske, ja, teori og praktiske ferdigheter om de to tingene da, prosessene, forretningsprosessene og forretningssystemene i tillegg. Og heldigvis da, på siden så kom jeg over denne boka her, den synes jeg er fantastisk bra. Jeg leste litt om en gang på nettet, og tenkte, nei, det er så ganske tynn, og det kan ikke brukes en gang på bachelor, det her går ikke an å bruke, det var alt for tynn og dårlig da, men jeg snakket med en kar i Australia, på Curtin Business School, hvor jeg var, som hadde brukt den, og sa den er egentlig kjempegod. Og så leste jeg den og brukte den, og jeg synes den er utrolig bra, se hvor tynn og fin den er, det er sjelden du får så tynne lærebøker, og det er som regel et veldig bra tegn, det er en tynn bok. Og det står Essentials of Business Processes and Information Systems. Essentials, og det er egentlig, skal vi gå tilbake til her da, det er jo banalt, sant? Det er jo ikke noe, det er ikke akkurat noe tung teori i det her da. Motta en ordre, finn varene, pakk dem, send varene og så videre. Det er ganske lett da. Og det er lett, det er ikke noe hokus pokus da, med det. Men det er salgsprosessen, og den har vært gjennomført i tusener av år, sant? Helt til vi begynte å handle med hverandre. Så dette er noe som vi på en måte, det går helt naturlig for oss, vi skjønner det her. Det er noe som vi kan. Mens forretningsprosesser, hvis du kom på sykehuset for eksempel, og så skulle du inn og endre brystdiagnostikken, hvordan jobber de med det? Skal vi se, en ordre her da, så begynner å kløe seg i hodet. Altså da må du tenke kanskje litt annerledes, men det er akkurat samme måten å bygge det opp på da. Det er noen aktiviteter som foregår, og du må få kartlagt de, se hva er det som foregår. Og så kan du sette deg ned og klø deg i hodet, går det ikke an å gjøre det på en litt annen måte da, enn akkurat på den måten her. Og det er det som når dere nå går gjennom de standardmåten som alle er enige om, at dette er en lur måte å gjennomføre salg på. Hvis du går gjennom det, så liksom får du en, ah, det er sånn de tenker, ja. Og så går vi på innkjøp, ah, det er sånn de tenker. Så går vi på produksjon, ah, det er sånn de tenker. Så ser du, ah, ja, det er bare en sånn spesiell, det er forretningsprosesser, bygges opp sånn og sånn og sånn. Og så gjennomfører vi det, så vi ser hvordan det blir i detalj, i den minste detalj. Det som er så bra med en bok her da, den tar det helt ifra teori på det planet der da, hvor du bare har sånne store, fine fem punkt. Men så har du, som så her for eksempel, bakerst i boka, så står alle skjemaene som vi skal bruke. Så står det, ikke nok med skjemaene da, men her står det pakkliste for eksempel, pakkseddel. Den har altså 24 punkt, og hvert lille punkt betyr noe. Her er det på side 149, 148 og 149 i boka. Sant? Der står det en liste til høyre, og så skjemaet til venstre. Sant? Hvert lille punkt står der, og de bruker vi, går vi gjennom faktisk. Hvert år du må fylle ut hvert lille punkt, og det føles jo litt, ja ja, hva er vitsen da, skriver inn om igjen, liksom de samme tingene. Men det har en funksjon, sant? For at det er ofte i detaljene at en får en god forståelse av hvordan en kan forbedre prosessen eller gjennomføre den på en best mulig måte. Sant?
Så læreboka er fantastisk bra. Og hvis du googler eller ser på Amazon eller et eller annet sted, så ser du at du har fått veldig bra kritikk også. Men den ser litt kjedelig ut da, det må jeg innrømme. Så når du leser den, så, jeg har streket mye i den da, men skal vi se. Vi leser og leser, og det blir fort litt trøtt over å lese alt det her. Som gjerne leste flere ganger, men når vi kommer til her, på siste siden i boka, eller i hvert kapittel, så står det sånn review questions. Har du forstått det, liksom, det som sto her da? For eksempel i kapittel 1. Vi ser om jeg klarer å lese det her da. Ja. Hvorfor er det økt global konkurranse? Hvorfor er det økt global konkurranse? Og hva er konsekvensen av økt global konkurranse for en bedrift? Ja vel, her kan vi begynne å skrive. Jeg tok ofte tar eksamensspørsmål herfra da, så jeg stilte akkurat det spørsmålet, så jeg må ikke vite. Men da var mange som skrev sin lange, for de hadde tatt masse kurs da om global competition da, men jeg er ikke ute etter det i hele tatt. Så den fikk ikke noe særlig høy spår, strøk ikke på det da, men det som jeg er ute etter da, det er akkurat det som står tre linjer om det i denne boka her da. Hvorfor vi har global konkurranse. Hva som har skjedd da. Er det noen som vet noe om det? Hvorfor er det at alt skal være så internasjonalt eller? Nei, det er jo flere produserer kanskje i Norge, så er det kanskje noen som produserer i Kina, og kanskje en lavere. Produserer samme enhet til samme billigere penger. Akkurat. Ja, akkurat. Billigere, det er jo viktig. Så det er det ene, altså det er billigere og økonomisk. Det har en tendens til å bli sånn over tid, at der det er økonomisk mest lønnsomt å gjøre ting, så skjer det der. Selv om du kan lage lover, regler og prøve å endre ting hvis noen, eller politikk og så har det en tendens til at økonomiske tyngdeloven da, er sånn at ting blir utført der det er billigst. Det er det ene. Det er to ting til da. Det andre, for å gjøre det kort da, det er at det lover og regler harmoniseres hele tiden. Sånn at i EU for eksempel har vi laget en egen sånn handelsavtale mellom EU, så vi kan det lettere nå også importere og eksportere fra våre naboland. Ikke så lett å importere og eksportere utenom EU, men det er lett innen EU, og lettere blir det jo. Så det er globale handelsavtaler blir generelt sett, kan vi si, så tida går, så blir det lettere og lettere å drive handel. Så lover og regler betyr mye. Men det aller viktigste, kanskje det som du var litt inne på også, det er med at du setter det bort til et annet land, produksjon, sånn som Apple gjorde. Satte jo bort produksjonen av, det er jo i Kina nå, så hva følte med da? Det var jo en film om hvor de produserte iPhone-ene sine i fjor, der de forskjellige var den, under forferdelige forhold. Hvordan gjør de det? Jo, det er grunnen til at de kan gjøre det, at de sitter jo bare hjemme dem på kontoret eller hjemme i stua si og designer. Steve Jobs designer det greiene her, og så når han er ferdig å designe det, så trykker han på knappen produser, og da bare går tegninga ned til hvor? Jo, til Kina for eksempel, de sitter med sin skjerm og tar opp, der kommer tegninga inn, grove trekk, og så produserer de det greiene, og så sendes det, hvor skal det henne? Sånn at jeg bestilte en MacBook i fjor, jeg har pakklista her, hvis det her var MacBooken. Jeg trodde jeg tok bare på den, jeg har Amazon. Men da bestilte han, og så ville jeg ha ekstra mye minne, for det må du alltid ha. Max minne, sant? Og da hadde de ikke ferdig produsert, så da, nei, det må vi produsere i Kina da, sa han. Ok, jeg måtte ha den til jul, for jeg skulle bruke den i juleferien. Men det gikk akkurat, men da sa han, det tar litt tid da, så da var det det. Men da følte han hele tiden, fikk jeg beskjed, ok, nå er han produsert i Kina. Nå blir han sendt fra Kina, nå kommer han til Nederland, og vi sender han til Nederland, ja, nå er han i Oslo i morgen, og du har han på torsdag, var det vel, og da ringte postmannen på døra, og sa, her er Mac'en din. Så da fikk jeg full informasjon hele veien da, og jeg bestilte han jo selvfølgelig på App Store, som jeg bare logget på borte i USA, på SAP-systemet, og klikket på kjøp, og der ligger jo kreditkortet mitt inne, så det var bare takk for din bestilling, du har Mac'en i løpet av, og så sto det, 3 uker eller hva det var, og så fikk jeg hele tiden oppdatering, og de så jo aldri noen Mac borte i USA, de som var designet, de kom jo rett fra Kina, rett til meg, i Norge. Og alt det der skyldes jo selvfølgelig IT-systemene. Så der det er økonomisk lønnsomt å gjøre ting, da gjør de det. Lover og regler er viktig,
Og IT-systemene er helt uvurderlige. Så det er tre ting som støtter den globale competition. Ok. Og det står i, på to linjer i denne boka. Noe mer, du vil ikke ha noen tunge modeller eller noen sånne ting. Som selvfølgelig går an hvis du graver ned det, og det er viktig det også. Men det som var ideen med det her da, det å se at når du ser det her, så når du lest boka, så er det bedre bare å se på de her, ta en kopi av de, eller notere de ned, eller bare slå frem og tilbake, og så når du leser, leter du etter svarene på de her. Så det er litt artigere å lese da. Da får du med det innholdet, og i hvert fall det som jeg er opptatt av. Og så skal vi gjøre noen oppgaver selvfølgelig. Så sånn er det lettere å lese boka da. Hvis du ser på review questions first, eller først, og så lese for å lete etter svarene. Og gjerne diskutere med hverandre og så videre. Kapittel 1. Så nå tar vi en pause, og så begynner jeg å se litt på det som står i kapittel 1.